Gutta, Emil Gukel her. Konge, send han inn. Hallo gutta. Hallo mann. Supert at du er her. Sorry for at jeg er sein, ass. Jeg ble bare helt oppslukt av hvor fint Volda egentlig er på veien bort dit. Tenkte på det for, eller? Ja, absolutt. Ja, kult, ja. Men angående den promolåta for Force på fredag. Jeg sjekket jo demoen, og den er konge. Men jeg tok meg friheten til å skrive en sinnssykt fet del som jeg tror dere kommer til å digge. Ok, bra jobba, mann. Men da setter vi bare i gang, da. Gutter, det skal vi, skal vi, skal vi. Vi kjører på. Force på fredag, Emil Gukel. Yeah! Force på fredag her, i helt nye klær. Fredag kveld, klokka 8 slå. Skru deg inn på vår kanal og spre dine låt. Shambis cola har blitt ned til sengs. Yeah! Alt kan skje i Force på fredags gjeng. Masse nakne damer vil være med på tur. Studio er en hel gjeng trøkka i et bur. Har en konto med gull, en stemme av stål. Ta P4s podcast og brenn dem på bål. Her er et sagn fra Møre og Romsdal. Ei bygd langt til vest, i nynorskens land. Det er fjell, det er sjø, Ivar Aasen har bodd her. Sjukt, vi snakker radio nå. Kjendiskonkurranse om å få oss gutta på. Tone, Lene, Aylar, alle er digge. Force på fredag, gutta vet hvordan de skal tigge. Aldri vært typen som liker å forhaste. Tar heller damer, altså liker jeg å kaste. Hør Force på fredag, så kanskje du får noe mer du vil huske. Så tilbake til Volda, fra staden ble født. Har den fortsatt å vokse? Har en riksvei, en bank og gamle folk? Dens fjell er lagd av stein, en sjø fylt opp av saltvann, og en ballbinge fylt opp av lokale barn. La meg se hendene i været for radio. Kjør på! Masse regn, liten kafé. Så ta og skrik deg stupid, Force på fredag tid. Kjør på egen hand, store trær. Emil Gukel, vær så snill, ja, ta og se og fokuser. Den er grei, her er høyskolens beste barn. Nei. Jeg går under navnet Paul Gordon, og jeg jobber i NRK. Volda er et vakkert sted, og jeg må si, jeg savner det virkelig så. Skjerpings! Ok, da heter jeg Ken Nilsen, jeg prater veldig ofte i P3. Stoppa! Da kan du kalle meg Nummis, senkveld får jeg til å le. Jeg er Thomas Numme, og jeg er Harald Rønnebær. Det her er ei låt om et party i senkveld. En helt crazy fest med masse celebs. Denne dama har stil, men hun er alt for gammel. Hva har det å si? Hun er jo satans fin. Ok, det viser seg at Emil har en greie for MILFs. Jeg elsker deg. Ja, ok, kult.